vil nå se en kort demonstrasjon i bruk av Your Choice Spray and Shine. Det første man gjør, det er å riste flaska godt, siden produktet er type 2-komponent som blandes. Deretter så sprayer man et tynt lag over den overflata som skal behandles. Etter å ha sprayet på Spray & Shine, så lar vi den stå og virke i 15-20 sekunder. Dette er fordi at produktet skal løse opp skitt og støvpartikler og løfte det opp fra lakkflata. Etter dette tørker vi bort skitten med en mikrobimklut. Dette gjør vi med rette bevegelser. Og skitten ligger nå i kluten. Til slutt så polerer vi over overflata med en ny mikrofiberklut. Dette her er omtrent like tungt som å tørke støv av plastbord. Overflata blir nå veldig glatt og blank. Choice Spray & Shine kan brukes på lett skitten overflate med bakgrunn i at produktet inneholder et petroleumsdestillat som løser opp skitt, veisalter, asfalt og sånne ting. I tillegg så kapsler produktet inn støvpartikler slik at det vil ikke lage riper i lakken på bilene. Your Choice Spray & Shine inneholder Carnauba voks. Dette er en type voks som er meget godt egnet til bruk på bil, med bakgrunn i at den har egenskaper som at den fra naturens side har et UV-filter i seg. Dette gjør at du bevarer fargen på bilen din. Så har den også egenskapen at når det holder vann på overflaten, så svelger voksen opp. Og han beskytter derfor overflaten. Overflaten er meget, meget godt. Your Choice Spray & Shine kan praktisk talt brukes når som helst og hvor som helst, i og med at ikke du er avhengig av vann for å bruke rent bilen din. Om det er overskyet eller sol, det spiller ingen rolle. Du kan fint polere bilen din i solskinn. Voksen tar du like lett av. Your Choice Spray & Shine gjør det til og med mulig å gjøre rent bilen i minusgrader. Ned til minus 8 grader går det fint å bruke produktet. Det er en forutsetning at bilen overflata er tørr. Her kan vi fint gjøre rent inne i døråpninger og sånne ting, uten kline med vann og slike ting. Her blir det pent og rent på en ordentlig måte, uten kline. Vi har vel alle opplevd hvor vanskelig det kan være å få av skitten på en lett metallfelg. Med Your Choice Spray & Shine så går dette meget greit. Spray over et tynt lag. La det stå og virke litt. Ta den røde kluten og tørk bort bremsestøv og all annen skitt som ligger på felgen. Og poler til slutt over med den blå mikrofiberkluten, så har du en pen blank felg med voks på. Dette kan selvfølgelig være veldig lurt å gjøre også når du bytter dekk på sesongen på bilen din. Så kan du behandle felgene med produktet vårt
så at felgene dine er pene og rene når du tar dem frem for å sette dem på bilen neste gang. Vinduene på bilen din kan også med fordel få en omgang med Your Choice Spray & Shine. Det er veldig enkelt å bruke på plass, med tanke på at ikke det blir noe skjolder etter å ha brukt produktet. I tillegg så får du nå et lag med voks liggende på ruta di, som gjør at vannet preller av når det kommer en regnskur. Så er det slik at hvis man skulle få voks på svarte gummidetaljer og sånne ting, så er ikke det farlig med denne voksen. Den setter seg ikke, så den kan lett tørkes bort, og gummilista di vil være svart og pen likevel. Your Choice Spray & Shine leveres på 250 ml flaske, som fint rekker til 2-3 behandlinger av en normalstor personbil. Til slutt vil du vise produktet i bruk på en 98-modell Renault Kangoo. Bil som har gått som håndverksbil, relativt sliten i lakken, men blir relativt blank allikevel. For mer informasjon så kan dere gjerne besøke oss på www.your-choice.no.